som blir valgt inn på mandag blir helt avgjørende for hva som skjer videre med kommunereformen. Senterpartiet lover å gjøre hva de kan for å stikke kjeppar i hjula for flere sammenslåinger. Når folket går til urne på mandag, vil en tredel stemme i en helt ny sammenslått kommune. Grunnen er selvsagt den omstridde kommunereformen. Og denne reformen er langt fra over. Den er bare halvgjort, sier regjeringen. Trygve Slagsvold Vedum, leder i Senterpartiet og med oss fra studio i Bergen. God morgen. God morgen. Du har vind i ryggen på målingene. Senterpartiet kan rett og slett bli det store ordførerpartiet. Hva er din oppmoding til lokale senterpartister når regjeringen nå vil fortsette sin jobb med, videre med kommunereformen? Nå skal man ikke bruke tid på mer utredninger, byråkrati, seminarer, diskutere grenser, nye navn, tegne nye kart. Det har vært regjeringens store hovedøvelse de siste par årene. Nå skal man begynne å bruke tida på skoler, sykehjem, de grunnleggende tjenestene i nærmiljøet sitt. Og det har vært kjempedyrt det regjeringen har satt i gang. Det har vært veldig byråkrati rundt det, og nå trenger man å konsentrere ressursene rundt de grunnleggende tjenestene i nærmiljøet til folk. For at norske kommuner driver med noe av de viktigste velferdsoppgavene vi har, altså barnehagen til ungene våre, skolen, når vi skal sende dem på skolen, sykehjemmet til de eldste, og da må man bruke ressursene der i stedet for å ta enda en ny runde med kommunereform, for det var slitsomt og strevsomt, og tok masse energi av norske kommunepolitikere, norske lokalsamfunn, og når man bruker ressursene på det som er viktigst, nettopp de grunnleggende tjenestene i nærmiljøet til deg og meg. Og du har rett og slett utstedt en selvstendig garanti, både sentralt og lokalt. Her er rekke senterpartister garantert at det vil jobbe for selvstendig. Har du noen konkrete eksempler på hva det vil gjøre lokalt om det får makta i nye kommuner? Altså, grunnen for at vi har gjort det var jo at Monica Mæland og regjeringen sa før sommeren at alle kommuner under 5000 er for små. Det er halvparten av landets kommuner, så når hun varsler det, så er det en enorm ny runde med sammenslåinger, med sentralisering. Og så er det vår garanti at hvis du da stemmer på våre folk, så vil vi si nei, vi skal ikke bruke ressursene på nye utredninger, nye diskusjoner om navn, den type runder som koster mye penger. Vi skal bruke ressursene da på skole og sykehjem. Så det er det grunnleggende liksom, budskapet, at når man får ro rundt struktur og bruke tida på det som er viktig i skole og sykehjem. Og så har du jo rare kommuner, sånn som Kinn for eksempel, i Sogn og Fjordane, så er det en kommune som er slått sammen av to kommuner, men det ligger en kommune Bremanger imellom de to. I midt inne i Kinn kommune så ligger Bremanger kommune, og det er flere timers reiseavstand fra den ene delen av kommunen til den andre. Så sånne type kommuner bør jo løses opp. Hva vil dine folk gjøre der da? Nei, mine folk ønsker at den kommunen skal opphøre, for at det er en dårlig løsning, en mer byråkratisk løsning, og det blir dyrere å drive. Og det er sånn, litt utslag av sånn som Høyre har drevet det siste året. Det er bare om å gjøre endring, uansett om det blir bedre eller dårligere. Og der ble det opplagt dårligere, akkurat sånn som det blir da i Viken, der man slår sammen Buskerud, Østfold og Akershus til en konstruksjon som egentlig ingen vil ha. Men så er det så mye prestisje fra Høyre sin side for å vise handlekraft at man slår det sammen mot all lokal motstand her i Troms og Finnmark, som 87% av befolkningen i Finnmark sa nei til tvangssammenslåing. Mens det var så viktig for Høyre å få presset gjennom de to fylkessammenslåingene uten at de måtte tok lokale hensyn i det hele tatt. Og da kom våre folk til å si, stem på oss. Og vi skal jobbe det vi kan, for at hvis det blir nytt stortingsflertall i 2021, så skal sånne rare konstruksjoner, sånn som Viken, opphøre. Her trenger ikke disse kommunene og regionene, der trenger de ikke ro. Nei, slik som du argumenterte hardt for i starten, at nå må vi konsentrere oss om det viktige. Der må de rett og slett konsentrere seg om å forsøke å oppløse kommunene. Ja, og så er det fordi at det er i ferd med å ta sånne forferdelige dyre beslutninger. Sånn som i Viken, så er det snakk om å bruke 1 milliard kroner på et nytt fylkeshus i Sandvik og Bærum, og jeg synes jo det er jo, og vi synes det er en vanvittig ressursbruk. Spørsmålet var, der trenger det ikke noe ro. Ja, men derfor vi sier, vi skal stoppe å bruke penger på de sammenslåingene, vi må beholde de fylkeshusene vi har, og sørge for at vi ikke bruker masse penger på å bygge opp et nytt fylkeshus til en løsning som er veldig ubyråkratisk, veldig dårlig, og som vi tror kommer til å skape mer byråkrati. Ok. Torbjørn Røe Isaksen, næringsminister fra Høyre. Nå kan du hende at Senterpartiet får en del ordførere etter valget. Hva vil bli konsekvensen for regjeringen sitt arbeid med nye sammenslåinger hvis Senterpartiet gjør store slem på ordførerfronten?
Det kan jo hende at man får flere lokalpolitikere som skal ta omkamper og skal reversere, men så er det jo heldigvis sånn at en del... Høres jo slik ut. Ja, det kan jo høre sånn ut, i hvert fall hvis alle følger Slagsvold Vedum og Senterpartiet sentralt, så er det heldigvis sånn at en del lokale Senterpartier, folk er jo mer positive til kommunesammenslåing. Og jeg må si, jeg skjønner ikke resonemanget til Senterpartiet når man sier at flere kommuneadministrasjoner og flere rådhus skal gi mindre byråkrati. Sånn er det jo ikke. Altså, det som gir mindre byråkrati, det er jo å samle og for eksempel se tre kommuner, hvis du klarer å bruke mindre tid på papirflytting og mer tid på tjenester, det er bra for innbyggerne. Og den andre tingen som kommer til å skje hvis Senterpartiet sentralt da får det som de vil, det er jo at utviklingen stopper jo ikke. Befolkningsnedgang, det at mange små kommuner sliter med å rekruttere folk, det at de sliter med å levere gode tjenester til innbyggerne, det kommer ikke til å ta slutt. Og det er jo derfor Senterpartiets oppskrift hvor de sentralt sier nei, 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 og reverserer, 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 løser jo ikke problemene, selv om det selvfølgelig er et bra slagord. Men Røe Isaksen, samtlige norske kommuner har jo allereie diskutert dette, og de har hatt tvangsspøkelse hengende over seg. Hva økonomisk insentiv kan du lokke med nå for å få deg til å slå seg sammen, de som allereie da ikke har gjort det? Vi skal fortsette alle de gullerøttene som vi har i dag, og så er det jo sånn at i denne perioden så er det frivillighet vi baserer oss på, men hele poenget her er jo at utviklingen stopper jo ikke selv om politikere ønsker å trykke på pauseknappen. Det blir altså ikke sånn at tjenestene blir bedre, at det blir lettere å rekruttere fagfolk til barnevernet, at du får gjort noe med en av de største utfordringene mange steder, nemlig at du har færre unge i små kommuner ofte, og flere eldre i befolkningen. Hvis du spør privat næringsliv rundt om i hele landet, og særlig distriktskommuner, om de er opptatt av at det skal være fem kommuner i stedet for en, fem byråkrati å forholde seg til, fem forskjellige reguleringsplanmyndigheter, fem forskjellige steder som skal behandle byggesøknader, så er jo svaret stort sett nei. De er opptatt av at ting skjer effektivt. De er lei av at kommuner sitter og krangler om en veistubb og ikke får gjennomført noe. De er opptatt av at ting skal skje. Og okay. Mange steder så betyr det at kommunene må bli større enn i dag. Slagsvold Vedum. Det som er faktum er at mange av de små kommunene er mest effektive når det gjelder saksbehandling og minst byråkratiske, så det der tror jeg bare er noe litt sånn fordomsbasert tale fra Torbjørn Røe Isaksen, for de små kommuner er effektive, de omstiller seg raskt, og de hjelper aktive pådrivere for lokalt næringsliv. Utviklingen stopper ikke, sier Røe Isaksen her, og det gjør ikke fraflyttingen heller. Men det som er det er også en sånn fordomsbasert inngang. For staten spør jo, hvor er folk mest fornøyd med tjenestene? Og den største oppgaven til norske kommuner, det er eldreomsorg. Og folk er jo mest fornøyd i de kommunene under 5000 innbyggere. Og det er mest misnøye i de kommunene med over 110 000 innbyggere. Så det er ikke sånn at det bare hvis det blir stort, så blir det bra. Poenget er jo å ha det grunnleggende tjenestene nært. Og så har vi jo kommuner, for eksempel, sånn som Kautokeino. Det er på størrelse med Buskerud fylke, og det er derfor vi trenger både store og små kommuner i antall folk. For Norge er som det er. Vi har Øyer, vi har Rendalen, vi har masse store og små, og da trenger vi både store og små kommuner også. Og det er der Høyre har blommet fullstendig, og det vi vil er jo når regjeringen har presset på så mange runder, så mye byråkrati, så mange konsulentrapporter og seminarhoteller som har vært de siste fire årene, så bør regjeringen si, ja, nå setter vi en sluttstrek for den runden, gir arbeidsro, la de kommunene som nå ønsker å bestå som egne kommuner jobbe videre for å utvikle sine grunnleggende tilbud til sine innbyggere, for det her har vært kjempedyrt. Men dette kommer man ikke til å si, og Røe Isaksen, du mener at Senterpartiet rett og slett sier litt for mye nei. Ja, ikke bare litt for mye nei, jeg mener at Senterpartiet sier nei, nei, nei. At Trygve har jo blitt nærmest en sånn prinsesse vil ikke i norsk politikk. Og så er det jo sånn at hvis man sier nei til alt, så treffer man jo av og til. Det må jo jeg også innrømme. Det er ikke alle reformer som funker kjempebra fra første stund. Men det treffer jo ganske godt akkurat nå da. Det er jo deg som ligger an til å gjøre den største eiken på målingene. Riktig. Det er helt riktig, men sånn er også demokratiet, men det er jo derfor vi også må få fram alle de tingene som Senterpartiet har sagt nei til, men som har fungert bra. For eksempel sier Senterpartiet nei til nye veier som bygger veier bedre og billigere, sparer norske skattebetalere for milliarder av kroner i året som vi kan bruke på mer vei og samferdsel. Hvis Senterpartiet hadde fått bestemme, så hadde for eksempel høyskolen i Ålesund, som nå er
er NTNU, en del av Norges største universitet, vært en svak høyskole som stod alene, tilsvarende Gjøvik på Innlandet i Trygve Slagsvold Vedums hjemtrakter. Dårlig idé. Senterpartiet sier nei til at vi skal ha en nasjonal grense. Du kan sikkert ramse opp veldig mange eksempel, Torbjørn Røe Isaksen, du er med oss på linje. Trygve Slagsvold Vedum, nei, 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 prinsesse vil ikke. Ja, det, altså prinsesse, jeg har blitt kalt mye rart, men prinsesse, jeg har aldri oppført det her. Jeg føler meg veldig lite prinsesseaktig. Det var et kompliment, tusen takk. Men vi sier jo ja, altså det er bare at vi har ulike syn. Altså vi sier ja til nærhet, at vi ønsker å ha de grunnleggende tjenestene nært der folk bor, og så har vi sagt nei til den tvangsbruken som regjeringen har brukt når det gjelder kommunesammenslåing, for det har brukt direkte tvang i noen tilfeller, og så har brukt økonomisk tvang i andre tilfeller, straffet de kommunene som ikke har slått seg sammen. Og der har vi en rett og slett ulike syn, og hvis da folk er enige med Senterpartiet, og det har jo flertallet vært da, kommunene rundt omkring i Norge har vært enige med oss, om at det er lurt å ha det her tjenestene i nærmiljøet, lurt å ikke bygge opp store nye kommuner, så må stemme på oss på mandag, og hvis de er enige med Høyre at vi skal gå nye runder med kommunesammenslåinger, nye den type sentraliseringsprosesser, så får de stemme på Høyre, eller de lokale kandidatene må jo klargjøre hva de mener. For vi mener at nå er det på tid at også Høyre begynner å se at det her prosessen satt i gang har skapt masse byråkrati, store kostnader. Tenk bare i, tenk bare i Buskerud, Østfold og Akershus. Man skal bruke 1 milliard kroner på et fylkeshus. Det er helt uforståelig ressursbruk. Trygve Slagsvold Vedum, der må jeg rett og slett avslutte debatten. Takk for at du kunne være med oss fra Bergen, og Torbjørn Røe Isaksen, takk for at du kunne være med oss fra studio i Porsgrunn.